Super. Hallo? Nei. Er det med Nikolai? Skal vi finne klær? Skal vi finne pysj til deg, ja, med Nikolai? Det her har vært en sinnssykt hektisk dag på jobb. Det må jeg bare si. Jeg har vært godt i ett endekjør, og jeg var egentlig litt på overtid. Ja. Oi. Det har vært en hektisk dag på jobb, som sagt. Så nå gleder jeg meg bare så synd ut til å komme hjem på en side. På den andre side så var jo den vloggen her egentlig ment som en ukesvlogg, hvor jeg skulle vlogge den mest hektiske uka i, som jeg på en måte har i turnusen min. Og jeg sendte en melding til sjefen min i stad, bare hjelp meg, hva gjør jeg? Her sitter jeg og skulle vært to steder samtidig, fordi begge barna mine og mine er syke og kaster opp og bare... Uff. Så jeg føler jeg går litt fra et sykehjem til et annet et, hvis jeg skal være helt ærlig, og litt sånn 24 timer jobb. Så hektisk uke blir jo mildt sagt. Bananer, appelsiner og Paracet. Så jeg skal reise og kjøpe det. Og jeg bare synes at jeg fortjener en børn eller et eller annet. Et eller annet, for at det nå bare koker over det litt hos meg, kjenner jeg. Litt høyger og litt klar for å bare gripe alt som kommer. Så det eneste jeg har satt som et standard er at senga mi er min. Det skal være ett sted hvor jeg vet med sikkerhet at jeg ikke må gjøre noen ting, og det er senga mi. Jeg orker ikke å begynne å skifte på den. Så da ble det fri, eller fri i morgen med alt annet som står på planen. Så nå skal jeg bare handle, og så får dere være med meg på morgendagen, sånn som den blir. Ok, nå er det minste mann, og hoster veldig. Klokken har blitt ett. Og Vidar, Erik og Jenny ble et ord samtidig. Det er jo.
skal sove nå. Du har ventet på meg lenge. Du har ventet på meg? Åja, men da fikser vi det. Bra at du våkner og sier det fra. Hvor lenge skal vi stå opp? Hvor lenge skal vi stå opp? Nei, vi skal ikke det. Jeg sa hvor lenge. Hvor lenge? Det er... Lenge til. 4 timer til cirka. Vi må bare opp. Nei. Hva sa du? Vi må bare opp. Ja, vi skal ikke. Sove litt til og så skulle stå opp. Sove litt til og så skulle stå opp etterpå. Ok? Det er veldig greit at du gjør det selv, og det er fordi hvis ikke skal mamma bli dårlig, ja. Jeg klarer det bare ikke, mamma. Jeg klarer det ikke. Jeg er helt ødelagt. Helt ødelagt er de. Hender dine? Ja, eller hånden min er helt ødelagt. Hvorfor det da? Fordi jeg må gjøre alt med armen min. Dekke på. Jeg må gjøre alt med hendene mine. Ja. Men det må mamma også. Mamma. Nå bare gjør det der for deg, så gjør det sånn at jeg skal få ekstra vondt i hendene da. Jeg vil ikke at du skal ha vondt, men vet du hva vi kan gjøre? Kan du ha en parasett? Nei. Nei. Hvorfor ikke det da? Jeg vil ikke det. Dritvondt. Ekkelt er det. Kan jeg få hostesaft da? Kan jeg få det? Unnskyld, men hvorfor skal du ha hostesaft? Det er det eneste jeg liker. Ja, men du hoster ikke, kjære deg. Og hostesaft hjelper jo ikke mot vondt. Men kjære deg, venn min. Det eneste som hjelper mot at du har vondt er parasett. Jo, men jeg hater parasett. Ja, jeg skjønner det, men noen ganger så... Bare... Ja. Det er helt greit. Hva om jeg... Ja, altså, det går helt fint. Og her oppdager jeg at parasetten er jo til 2 år. Erik er jo 7. Du har hatt 2 til 7 år. For det var det vi hadde her. Og så har jeg tatt feil nå, så jeg burde være fra 5 måneder til 2 år. Åh, hva har du tenkt? Faen, hva mye er den andre i det? Den er jo 2 år til 12 år. Hvor lenge du sier at du kommer med lys? Ok. Hva er det her? Du kan få ned og legge på senga din.
Ensom. Mamma har alltid ligget på der og sovet litt. Ok. Ok, da kan jeg prøve å drømme om at jeg sitter oppe der, da. Det var lurt. Natt og sov. Elsker deg. Elsker deg. Er yndlingsfargen din lilla? Nei. Blå. Du burde ha på den for dagen din lilla farge. Ja. Men nå skal vi prøve å sove, ok? Ok, mamma. Det skal vi ikke tenke på, Erik. Ja, det er greit. Du skal ikke tenke på det, vennen min. Det går fint, ok? Godnatt, så godt. Jeg hadde tenkt til å vlogge i dag, men det tror jeg faktisk utgår, for jeg er helt ferdig etter den natten her. Jeg kjenner at jeg er kjempetrøtt, og jeg bare er sliten, og bare... Jeg har lyst til å bare sove. Men her er det kids. Så det er fint å bare starte dagen ned, og nå ungene ligger i senga og slapper av. Så jeg har egentlig mest lyst til å bare prøve å sove litt mens de sitter der. Satser på at det kan være en time. Ja. Erik våkna også klokka 7 en plass. 7, jeg tror det var 7.
Og da håper jeg på at ikke min dukker skulle oppleve rett etterpå. Men det er jo den, så det har jeg ikke. Det er veldig mange timer med søvn i natt. Ja, nei. Jeg skal avslutte, og så snakkes vi.